Roger Ruud, jeg har hørt at du har begynt med motocross. Jeg har begynt med cross, ja. Ja, motocross. Nei, cross kulepenner. Det jo kulepenners Rolls-Royce. Og med det så skriver jeg sjekket dobbelt så fort som vanlig. Jeg har hørt at du har begynt med treningsdagbok også. Ja, etter at jeg fått meg cross kulepenner så setter jeg meg ned om kvelden og så krosser jeg ned litt. For det jo veldig lettvint. Du, Roger, hvor lenge holder egentlig en cross kulepenn? Ja, en Rolls-Royce holder jo evig da, skal gjøre, og når cross er kulepennes Rolls-Royce, så ja, da holder vel den evig og da. I alle fall så lenge jeg har behov for å bruke det, og mer til. Og cross kulepenner leveres med livstidsgaranti.
Maskinspesialisten AS på Vålerenga I Oslo vel landets største produsent av serieproduserte trykkluftbeholdere og startlufttanker, samt væskebeholdere og kondensatorer for skip og industri. Kan fås med sertifikater som DNV, Lloyds, ABS, Germanische Lloyd, US Coast Guard og kjelekontrollen. Jeanspiraten AS, vis-à-vis Norolstasjonen på Slemmestad. Der kjøper du de riktige jeans, moteklær for den kresende og ellers alt hva familien måtte ha behov for. Men Jeanspiraten flytter snart til nye, tidsmessige lokaler I det nye butikksenteret på Slemmestad. Der Jeanspiraten på plass I månedsskiftet april-mai. Sugar fly with me. Don't you know now is the perfect time?
Vi tar en rask titt på tippekupongen og gir en liten orientering om de viktigste kampene. Kamp nummer 1. Hva rundest I verden? Fotball, bilhjul, Bertas smultringer. Resultatet gir seg selv. Det en ugardert B. B for Bertas smultringer. Bertas bakerier kommer med 12.000 av dem per time. Kamp nummer 2. Hva spiser nordmenn mest da? Lutefisk, kjøttkaker, bløtkaker. Igjen en ugardert B. B for bløtkaker. Bakt av kakebunner fra Bertas bakerier. Ingen andre over, ingen andre under. Bertas kakebunner overalt. All night long.
Du, Roger Rudd, når sola skinner over Totenåsen, da kan det vel bli varmeste laget? Ja, men det gjør ingenting der, for at nå har jeg fått med reksmarkiser nå. Ikke overalt, vel? Jo, jeg har det over hele huset. Jeg får opp meg der skinn sola fra alle kanter der, så det måtte jeg ha det. Men ikke det veldig dyrt? Nei, ja, det blir det dyrt, for at reks det jo Norges mest kjøpte markise, og dermed blir det jo rimeligst. Og jeg kikker litt rundt, og det, liksom, det faller seg naturlig sammenlignende priser, og det måtte bli reks. Roger Rudd, vet du hva reks egentlig betyr? Reks, det betyr konge, og da må det jo bli markisens konge, da. Og jeg som vant med å være på toppen, jeg har tatt Totenåsen, altså, så da måtte det bli reks. Holding on, we try and pretend now. Clinging to love, we both know is dying. Dying. We've tried and tried to find us a way out. But darling, our dreams have now all been played out. Still we go on, hopelessly trying. But how many times can we say goodbye? And how many times can we see love die? And how many times can we give it one more try before we really say that heals brings on another. Both of us use and both of us using. Hey, hey, darling, it's time that we stop pretending. There's just no way to rewrite our ending. We're caught in this thing and you know we're both and make up. Both of our hearts refusing to wake up. Just can't go on and on living a lie. Do I always love you? How many times can we say goodbye? Oh, how many times can we live this lie? How many times can we give it one more time? Kvalifood står for kvalitetsfiskemat. Fineste ferske råstoffer benyttet i Kvalifoods fiskemat. Matekspertene anbefaler bruk av mer fisk i husholdningen, og jeg nevner fiskeboller i skjell, smørbrød med fiskepudding i reker, og gyldne fiskekaker så en kan svelge tungen. Blir de sulten? Da den rå for det. Bli frisk og fin de også på fiskemat fra Kvalifood. Fristende fiskeprodukter fra Karmøy. Kvalifood til salgs i de fleste dagligvarebutikker. Listen to the guys who say that you're bad for me, and I should.
Sill er fest, vestsill er best. Prøv vestsill fra Haugesund de også. Herlig! Det noe for enhver smak. Kryddersillfilet, tomatsill, sursill eller eggbit. Men det må være vestsill. Havfrisk fra Haugesund, byen som ble bygd på sillebein. Det blir en bedre bit med vestsill. So bad, you can always try again. So don't hide, don't seek, don't let the grass grow under your feet. Get out, get up, get on, get moving out, and don't surrender. Never give up that fight, give a little bit more. If you want her back, get your gun attack, you give a little bit more. Pølsebrødbakeren med leveranser over hele Norge. Vi markedsledere på pølse- og hamburgerbrød. Vi lager 200 000 per dag. Pølsebrødbakeren med 150 grossister over hele Norge. Norskproduserte varer på et av Europas mest moderne spesialbakerier. Bakt direkte til frys. For økonomiens og enkelhetens skyld. Fra frys til frys. Og lett å tine. Pølsebrødbakeren, landets ledende, satser nettopp på deg.
Og her er oppskriften. 4500 egg, 1,5 tonn vetemel, 500 spiseskjer sukker, 300, nei, i blaffen. Sett på kaffen i stedet og la Bertha bake kakene for deg. Something's going on.
Og så til slutt så vil jeg gjerne få lov til å takke samtlige sponsorer som har vært med på denne kassetten. Og da spesielt Totenslager, som jo har tid initiativet til å lage denne kassetten. Og det har jo vært en enorm hjelp for meg. Og jeg håper jo at musikken da har følelig smak. Hilsen Rogeren. Cause it's